Jeg mistet mikrofonen min i bakken, så nå er den sånn. Så. Ny hårfarge. Det er jo begynner å bli månedlig det her nå. Men god damn, jeg er dritfornøyd. Det som var greia var at vi egentlig skulle farge til rosa. Sånn er det hver gang at jeg kommer dit for en farge, så blir det noe helt annet. Ikke fordi at frisøren ikke kan jobben sin, men fordi at jeg ombestemmer meg hele tiden. Så jeg kom til frisøren, så var det sånn, ja, vil ha rosa, bla bla bla, ja, som vanlig, bla bla bla. Og så ender det opp med at vi bleker det litt, og så sitter jeg i speilet, og så ser det litt sånn peachy ut. Og så sa jeg sånn, det er egentlig ganske fint sånn peach. Hva jeg vil ha det? Jeg bare... Ok! Og så la vi litt mørkere i bunnen her, for at jeg ikke skulle gå i ett med håret mitt, fordi jeg er jo oransje i trynet selv. Så det endte opp med det resultatet her. Jeg er dritfornøyd. Tusen hjertelig takk, Mathilda. Du er en suveren frisør. Du er så flink med farger. Men yes, vi skal kjøre i gang med månedens Q&A. Jeg vet det er noen dager forsinket, men det er bedre enn ikke nå. Jeg har hatt litt mye å gjøre de siste dagene, og helt ærlig så legger jeg meg og sover, jeg. Når jeg har mye å gjøre, så blir jeg stresset, legger jeg meg og sover, og så tar jeg det alt for sent. Så ja, det er der vi er i dag. Jeg skal straks ut og møte veninner på byen. Agnete faktisk, det ble sykt hyggelig. Jeg har ikke sett henne på Gud vet hvor lenge. Sånn er det når du har kjendisvenner. Da har du faen ikke tid til meg. Så jeg tar forspillet mitt her i dag med dere. Det er forresten Isabel sin. Unnskyld Isabel, men jeg hadde ikke noe annet. Jeg skal kjøpe ny til deg. Ok. Når var sist du hadde sex? Hva er det beste med å være YouTuber? Det beste med å være YouTuber er at man kan, eller egentlig både det verste og det beste, og det er at man kan styre hverdagen sin selv. Det er liksom sånn, du kan velge når du vil stå opp, du kan velge, altså med mindre man ikke har ting man er nødt til å gjøre, men hvis man bare for eksempel spiller en video, så kan jeg styre min egen hverdagsrutine, alt det på seg, og det er veldig deilig. Samtidig så er ikke det så deilig, fordi jeg har egentlig godt av rutiner, selv om jeg hater det, men this girl needs some routines. Det beste er også at jeg har opparbeidet meg en stemme som jeg kan bruke til viktige ting. Jeg prøver hvertfall. Kommer du til å farge håret rødt igjen? Det gjør jeg helt sikkert, så ubesluttsom som jeg er. Men jeg synes det er litt deilig å være lys, fordi det er mye lettere å matche klær til håret som er lyst, framfor rødt. Så jeg kommer nok til å bli rød igjen, men det kommer nok til å ta en stund. Jeg skal til sommerferien. Jeg har faktisk ikke lagt så veldig mye planer i sommerferien. Først og fremst skal jeg finne meg en leilighet. Vi får svar på en leilighet i morgen, og jeg er så jævlig gira. Jeg har så lyst til å bare flytte og bli ferdig med det, og hvis vi får den... Så flytter vi 15. juli. Ellers så har jeg veldig lyst til å reise til Hoddevik igjen og surfe. Fordi jeg nå har fått skikkelig... Åh, nå har jeg fått skikkelig blod på tann, er det det heter? Når man har sånn... Nå vil jeg bare gjøre det. Har noen fans noen gang fulgt etter deg helt hjem? Ja, eller tingen var ikke sånn fra byen, men det har vært på en måte sånn 5-10 minutter unna her. Så var det jeg og Markus faktisk, som gikk, vi skulle hjem fra byen. Eller hjem fra, altså vi hadde shoppa. Og da var det 2 eller 3 jenter som... fulgte etter og sånn rundt hjørnet og sånn, og da hadde jeg gått rundt et hjørne, så kom de etter. Og jeg synes det var utrolig ubehagelig, fordi jeg har hatt folk på døra her ofte, og stått og sett i en vindu og skrekt i en vindu, og det er det verste jeg vet i hele mitt liv. Hvis vi får den leiligheten vi skal ha nå, så er det i andre etasjer, så vi slipper det der. Det er så ekkelt. Så hvis noen har tenkt til å gjøre det på noen, never do that. Altså, helt dønn, det er ingen som liker det. Jeg lover. Var du noen gang redd for å få korona? Det var jeg absolutt. Helt i starten var jeg livredd for å få det. Eller helt i starten så var jeg ikke noe redd. Og så begynte jeg å tenke utover konsekvensene. Vi fikk vite mer om viruset, og da ble jeg livredd. Helseangsten slo til som faen, og jeg tenkte at jeg var en av de som kom til å dø. Jeg ble nazi på vennene mine når det kom til at de skulle henge med folk. Jeg ville ikke ha noen inn her. Etter hvert som på en måte ting åpnet seg opp, så ble jeg mindre og mindre redd for å få det. Jeg fremdeles vasker hendene mine hele tiden, har alltid med antibak, uansett hvor jeg går. Men jeg er ikke like redd for å få det lenger. Eneste grunn til at jeg er redd for å få det, er for at jeg eventuelt kan smitte andre. Men jeg selv er ikke så redd for å få det nå. Si 40% redd da. Hva synes du om skinny shaming? Dette føler jeg at jeg har utrolig mye å si på. Nettopp fordi at jeg har vært dritskinny i hele mitt liv. Det er jo nå det siste halvåret at jeg har genet litt curves. Men det å høre at du er for tynn, eller har du ikke smør på brødskiva di, eller, oi shit, jeg kan få hånda mi rundt håndleddet ditt, det er, tror jeg, like ille som å høre at, å fy faen, jeg feiter, shit, jeg får ikke hendene mine rundt deg engang. Det går begge veier, fordi jeg har dønn seriøst prøvd i hele mitt liv. Jeg har spist så mye junkfood, og jeg har spist så mye dritt, drukket så mye alkohol, jeg har bare prøvd å bare gaine litt weight, men det har aldri gått. Det var når jeg bikket 25, da, vet du, da, da,
Mamma bare, da det skjer, bare, ja, og så skjedde det. Og så, men det var ekstremt vondt for meg, fordi jeg handlet dønt på barneavdelingen frem til jeg var, etter faen, jeg 21 år, 20 år, etter, jeg vet ikke. Jeg følte meg som en gutt, fordi jeg hadde ikke pupper, jeg hadde ikke rumpe, jeg hadde ikke lår, jeg hadde ingenting. Og selv om du drittynn, så betyr ikke det at du sunn. Så bare la andres kropper være i fred, og fokuser på din egen helse heller. Hva synes du om den nye klippen og tattisen til Post? Det ganske mange som har spurt om det faktisk, jeg får tilsendt det hele tiden. På meg, så jeg elsker Post Malone uansett, og han kunne gjort hva som helst med seg selv, jeg hadde fremdeles elsket han. Selvfølgelig så synes jeg at han var mer attraktiv med hår, men det bryr meg ingenting. Om han kan ta så mye tatueringer han vil, I don't care. Det personligheten hans, og musikken hans jeg elsker, så for meg så spiller det ikke noen rolle om han har skinnet seg, liksom. Herregud. Du god til å snakke engelsk? I'm absolutely not good at talking English. Yes. Har du operert rumpa? Hva? Nei, jeg har ikke operert rumpa. Jeg har alltid hatt en liten gelé-jellybutt, og den ble større når jeg la på meg. Men jeg vet ikke om jeg skal ta det som et kompliment heller, fordi de som opererer rumpa nå ser jo faen ikke ut. Men jeg ser jo selv at jeg ikke har hakket rumpa, så jeg er fornøyd. Jeg er dritfornøyd med rumpa mi. Så nei, jeg har ikke operert rumpa, og jeg kommer aldri til å operere noe på meg selv, ever. Ever, ever, ever. Kan ikke du bli sammen med Fredrik? Dere passer sykt, liksom. Ok, jeg kan ta det her også, fordi jeg har tatt det på Instagram. Jeg og Fredrik, vi har vært venner i 2 år. Men de siste 8-9 månedene, så har vi fått bedre kontakt, og vi henger mer. Fredrik er en person som er utrolig lik meg. Han har like stor passion for YouTube. Han har ADHD. Han har angst. Han skjønner hvordan jeg lever livet mitt. Og jeg skjønner hvordan han lever sitt liv. Og vi funker jævlig bra sammen, men som venner. Fredrik, han er ikke min type. Han er jævlig energisk, og han snakker mye. Snakker høyt, er brå, er veldig mye. Det hadde aldri skjedd. Det hadde aldri skjedd. Jeg elsker Fredrik av hele mitt hjerte, men som en kompis. Han er en dritbra kompis for meg, og jeg bare ber dere, vær så snill. Slutt å spørre. Slutt å si skip. Slutt å... Hvis du ser på... Faen, jeg blir så irritert. Hadde det vært en jente jeg hadde hengt med, så hadde jeg ikke brydd dere. Fordi at... ikke sant? Men bare fordi det en gutt, så betyr det at ok, men da det noe mer. Jeg blir så irritert. Det har aldri vært noe. Det ikke noe. Og det kommer aldri til å bli noe. Så bare vær så snill og glem det. Hva drømmehuset ditt? Hvilken stil kommer du til å gå for? Oi, for et godt spørsmål. Jeg har jo alltid likt å dekorere. Jeg elsker å dekorere. Og det ser kanskje ikke sånn ut her, men jeg... Men jeg tror jeg kommer til å gå for matt, svart og gull. Det synes jeg er veldig fint. Enkelt interiør, ikke mye smågreier. Men veldig sånn minimalistisk stil. Hvis jeg skulle hatt en trapp, så skulle det ikke vært gelender, for eksempel. Store overflater, synes jeg er fint. Og stor space, det skal være stort. Grønne planter også, for det er veldig glad. Har du hatt sex med noen som er over 40 år? Mange som sier det. Ok. Man kan fortelle det til alle de som går rundt og sier det, at det bare ljug. Eldste jeg har hatt sex med har vært 5 år eldre enn meg. Og det for noen år siden. Så, nei. Beste og verste med å være kjent. Det verste er at folk kommer på døra di. At folk ringer deg. Altså, jeg er egentlig den personen som ikke burde vært offentlig det hele tatt. Med tanke på min angst for every fucking thing. Og at folk vet ting om meg. Når jeg ikke vil at folk skal vite om det. Og at jeg ikke tør å gå på butikken fordi jeg redd for at noen kjenner meg igjen. Og tenker at, oi, hun var stygg i virkeligheten. Eller, oi, hun var rar. Eller, hun går sykt fucka, liksom. Det verste også, som er jævla ekkelt å si, fordi det høres veldig høyt på pæra ut, men det er at jeg har opplevd venner som har sett på YouTube-kanalen min, og så har jeg blitt venner med dem, og så har de vært veldig opptatt av å være med på YouTube-videoer, og at jeg skal tagge dem, og at folk som tidligere mobba meg på skolen plutselig vil ta en kaffe og sånne ting, det synes jeg er litt... Og etter dette med venner, og at jeg har blitt glad i noen, og at jeg på en måte har merket at de synes det er mer kult at jeg er YouTuber enn at vi kan sitte og snakke alene om noe, uten at det blir filmet. Det har på en måte gjort meg at jeg sliter med å finne genuinitet i mennesker, og at jeg kan sette meg ned og virkelig tro på at dette mennesket vil være venn med meg for meg, og ikke fordi at jeg har følgere på YouTube på en måte. Så jeg holder meg for det meste til venner i miljøet, som selv er i denne situasjonen, og man vet at man ikke bruker hverandre på en måte da. Og det beste sa jeg i sted. Når har du bursdag? Jeg har bursdag 20. november. Går du på ADHD-medisiner? Nei, det gjør jeg ikke. Jeg gikk på det i et
par år, og så slutta jeg med det, om jeg husker riktig. Men jeg går ikke på det nå, og jeg har ikke gått på ADHD-medisiner på sånn 10 år. Så kan jeg møte deg pule? Det er veldig fristende, for det begynner å bli en stund siden, men jeg må dessverre takke nei. Føler du at angsten forsvinner litt nå som du har fått litt rutiner? Og da lurer jeg på hva slags rutiner du tror jeg har fått med, fordi det har jeg absolutt ikke. Hvis du tenker på treningsgreia, så hjelper det absolutt mot angsten, fordi har jeg angst og vil bare sove, og så klarer jeg å trene noen ganger, da blir det mye bedre, for da fokuserer jeg på noe annet på en måte. Men ellers så er det ikke noen rutiner. Jeg har jo levd et rutineliv før, og det har jo egentlig bare gjort det verre. Fordi jeg ikke får til å hile på den måten som jeg føler for da. For jeg er veldig for at man skal på en måte utfordre seg selv litt, men jeg blir bare veldig stresset av det når jeg ikke er helt klar. Tjener man noe på at folk swiper opp på sosiale medier og egentlig overalt? Nei, du tjener ikke noe per swipe opp. Det eneste du tjener på er at du får folk inn på en side, og så ser de en video, eller så kjøper et produkt på den swipe-up. Altså, ja. Så der, du tjener ikke noe på en swipe-up. Det gjør du ikke. Har hørt at du er bifil og driver med nettbutikk? Ja, ok. Nei, jeg er ikke bifil, så vidt jeg vet. Jeg har prøvd å utforske litt med jenter. Ikke seksuelt, fordi det tiltrekker meg ikke, men jeg har prøvd å på en måte være litt mer open-minded, men det er liksom, det er ikke noe som skjer. Jeg føler meg ikke tiltrukket sånn, men jeg kan føle meg litt tiltrukket av tanker. Det er vanskelig å forklare, men frem til nå så tror ikke jeg at det er det, men vi får bare vente og se. You never know. Nettbutikk driver jeg heller ikke, så vidt jeg vet. Onanerer du når du har mensen? Ja, det gjør jeg. Nobody gonna stop this girl. Når var det du begynte å tenke på hva andre folk syns om deg? Det er vel heller omvendt når jeg begynte å ikke tenke på hva folk syns om meg, fordi jeg på en måte, jeg tenkte alltid på hva folk syntes om meg da jeg var yngre, men det er vel først nå de siste årene hvor jeg ikke bryr meg så mye da om hva folk syntes om meg, og at jeg ser verdien i mine venner, og ikke i familie, for jeg snakker egentlig ikke med familien min, men vennene mine er som familien min, og fosterfamilien min, både fostermor, fosterfar, onkel, besteforeldre og sånt der da. Jeg ser hele verdien i de, og jeg vet at de vil meg bra, og jeg vet at uansett hva jeg gjør, så vil de alltid støtte meg, og de ringer meg, og de spør meg hvordan det går, og jeg trenger ikke noe annet. Hvis det er folk på et anonymt forum, eller hvis noen skriver til meg på Instagram at jeg er stygg, så er det liksom sånn, ok, men jeg lever ikke livet mitt for mennesker som synes at jeg tar feil valg, eller som synes at jeg er stygg. De lever ikke jeg livet mitt for. Jeg lever livet mitt for meg og de jeg bryr meg om. Jeg gjør alt for mine venner, og de gjør alt for meg, og det er det som betyr noe for meg. Så jeg bare gleder meg til dere unge, usikre jenter og gutter, at dere kommer til det punktet i livet hvor dere bare ser hvor mye slit det er å bare presse på det med å være populær og ha riktig klær og gå med riktig sminke og alt det greiene der, som bare er bullshit. Så jeg bare gleder meg til dere innser deres egen verdi, og at du skal leve med deg, ditt eget flash, hele livet. Ikke la noen spolere det for deg. Hvor lenge har du drevet på med sosiale medier? Jeg har drevet på med sosiale medier, ja, siden 2009. Og da begynte jeg med blogg, fordi det gjorde Voe. Jeg fulgte Voe i mange år, altså. Ja, så det. Hvilken aldersgruppe mener du at du lager videoer til? Jeg mener at jeg lager videoer til eldre. Men ikke under dyna, det er mer til de litt yngre. Men nå, som jeg for eksempel, når jeg lagde videoen med Eva og jordmora, så traff jeg veldig mange eldre. Og humoren min og måten jeg snakker på treffer veldig eldre, fordi det er veldig mange barn som ikke skjønner ironi, eller sarkasme, og undertonen i det jeg sier. Så jeg lager først og fremst videoer til de eldre, og jeg ser nå at det går. Det høyeste statistikken min på YouTube er 24-35, eller hva det er. Og det varmer hjertet mitt, fordi det synes jeg er drittig. Men det ser ut som det er mye mer yngre som følger deg, fordi at det er de yngre som velger å stå frem og si noe. Det er de yngre som kommer frem, fordi at for de så er det større å se en offentlig person enn det er for en som er 25. Så derfor så ser det mer ut som at det er de yngre som dominerer internett, men det er egentlig ikke det. Hvorfor holder dere, ikke bare du, men andre i YouTube-Norge også, avstand hvis dere sier det til oss? Mener du at vi sier til dere hold avstand og gjør ikke vi det selv? Fordi jeg også føler at jeg er sinnssykt dobbeltmoralsk, og jeg er også en av de. Som sagt, så prøver jeg så godt jeg kan å alltid ha antibac på meg, alltid vaske hendene, prøver ikke å være for mye oppå folk, men helt dønn ærlig, så er jeg jævlig dårlig på det, og jeg tar meg selv i det ofte. Jeg har en jævlig dårlig holdning, som er at jeg tenker at ja, ja, det går sikkert bra, og det er helt forferdelig at jeg tenker sånn, men jeg skal skjerpe meg. Vi har invitert folk hit over 2 ganger, tror jeg, i korona, og da har vi vært veldig flinke sånn i starten på å sitte unna hverandre. Vi har kjøpt en sånn stor antibac som står på bordet, men vi er dårlige til å tenke på at vi tar på samme ting, og så videre og så videre. Og selv om det er lov å være 20 stykker med avstand, så betyr det ikke at man trenger å gjøre det. Og det er jeg så jævlig enig i, sånn helt seriøst. Fordi jeg vet jo mange
inkludert meg selv, som sier «Hold avstand, vær sånn og sånn», og så gjør ikke jeg alltid det selv. Og det har jeg tatt meg selv i flere ganger, og det, ja. Så jeg skal slutte å si det til dere at «Hold avstand, tenk på korona» og sånn, for at jeg klarer jo faen ikke å opprettholde det selv engang. Og det er jeg veldig lei meg for, og jeg vet at jeg har et visst ansvar, at jeg filmer jeg, at jeg er på fest med masse folk, så ber jeg om det på en måte. Det er jo idiotisk gjort. Men jeg vil beklage til dere som har sett på meg som et dårlig forbilde her. Jeg har faktisk ikke hørt, jeg har ikke sett noen kommentere det, at jeg ikke har holdt avstand eller noe. Jeg vet ikke om det er fordi at folk ikke gidder, eller fordi folk er redde for at jeg skal refse tilbake. I don't know. Det er mange som spør om treningen, om jeg fortsetter med den, om det kommer en eller blir sunn del 5, 6. Det gjør det, men det som er fucka med meg er at jeg er nødt til å ha ting i orden i livet mitt før jeg klarer å fokusere på noe som helst, så jeg bare går og venter på den leiligheten som vi skal få svar på snart, og jeg må bare vite at vi får en leilighet, så kan jeg begynne å ta orden på livet mitt. Det er en fucka greie, men sånn er det. Så at the moment så trener jeg ikke. Jeg går mye, så det er en slags trening. Men yes, dere, det er spørsmålene jeg velger å ta med for denne gang. Jeg håper at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det!